hjertelig velkommen, Trond Stavås. Ja, tusen takk. Ja, du er tegneserietegner, og fra året 1993. Så jeg har regnet ut at du enten blir eller er 26 år. Ja, blir 26. Blir 26, ja. Ja. Og aller først, hvor lenge har du holdt på å tegne? Sånn generelt før du på en måte begynte å gi... Hvor lenge har du hatt den interessen tegning? Tegneinteressen har jo alltid vært der. Det tror jeg egentlig alle tegnere svarer samme på, egentlig. Men sånn, man har alltid tegnet siden man var liten. Men jeg kan liksom huske... Da jeg startet med tegneserier for første gang. Ja. Det var et år jeg husker skikkelig godt, og det var jo 2008. Ja. 14 år var jeg da, så jeg har jo holdt på med tegneserier sånn over 10 år, sånn å lage ut striper og legge det ut på nett og sånn. Det var da jeg liksom startet ordentlig med det. Ja, nei, fordi du fant på en måte tidlig et publikum som da ville følge med og lurte på hva som skjedde. Ja, det var jo i 2008 så oppdaget jeg jo nettserier.no, som er en sånn tegneserieportal der alle sammen kan legge ut tegneserien sin og få kommentarer. Og jeg var litt sånn samfunn der da, sånn nettsamfunn nesten. Ja. Og det var jo der jeg startet, og det jeg la ut først, det var jo skikkelig revet liksom. Ja, det må begynne et sted. Ja, jeg tegnet jo på et A4-ark og skannet det inn og fargelade i Paint av alle programvarer. Paint, står det respekt da? Ja, nei, jeg skal ikke undervurdere Paint altså. Nei. Men jeg startet der, jeg brukte det jeg hadde, og så lærte jeg meg jo masse ting underveis, ikke sant? Så. Og det var veldig fint, fordi jeg fikk jo veldig mye dårlige kommentarer i starten. Så det var jo en periode hvor jeg bare sluttet å lese kommentarer, men jeg fortsatte å legge ut en ny stripe hver dag. Ja, men det hørtes jo fornuftig ut. Så jeg la vel ut en sånn 100 striper på rad, faktisk. Satt en hel sommer og tegnet. Og ble jo mye flinkere, bare på 100 dager, liksom. Ja, ja. Ja, men du hadde liksom gutsen til å på en måte ignorere, hva skal vi si, for noen usunne kommentarer? Ja, for jeg hadde jo ikke noen store ambisjoner da jeg startet. Det var jo liksom en drøm. Jeg leste jo Donald og Tommy og Tigeren og Pondus, og hadde lyst til å drive på med det. Det var jo Donald, på en måte, som var greia, husker jeg. Jeg fikk jo Donald i posten hver tirsdag, og gledde meg alltid til det, og... Men det startet den stripeserieinteressen. Det startet når min far kjøpte Pondus flat firer, husker jeg. Ja, riktig. Mange år siden. Ja. Da har jeg så oppdaget den formen da, å fortelle en historie eller en vits på fire ruta. Ja. Jeg likte den formen så godt, så jeg ville prøve det selv. Ja, for du har hele tiden hatt det behovet at du vil fortelle? Ja, jeg har jo alltid gjort det, fordi de årene før 2008, da jeg satt på gutterommet og jeg satt jo og tegnet og laget ting. Jeg husker jeg laget animasjonsfilmer i PowerPoint, så jeg startet litt der faktisk. Jeg tegnet figurer da, i Paint, satt det inn i PowerPoint, la på stemmer selv. Oh, ja. Bare masse random crap egentlig. Ja, ja. Men det har ikke vært at jeg bare laget mye fete ting og ja, bare for moros skyld, egentlig. Ja. Og, ja, det har egentlig bare eskalert seg. Ja, så da laget du på en måte... Du holdt på med ganske tidlig både animasjon og tegne, at du tegnet. Ja. Mm. Og jeg hadde jo lyst til at... for den første tegneserien jeg laget, den het Walk of Life. Ja. Jeg la ut på nettserier.no. Er det inspirert av Dire Straits? Ja, jeg var ganske lite kreativ med titelen der, så jeg bare fant en sang jeg likte og tok titelen. Ok, ja. Det var ikke så lurt, fant jeg ut. Men det skulle jo egentlig være animert, men jeg fant ut at, nei, lage tegneserie av det i stedet, og så bare ser jeg hva det kan bli av det. Ja. Og det ble jo ting av det. Et år etterpå så var jo plutselig lokalavisa. Jeg hadde jo tegnet så mye at jeg hadde fått en plass der. Ja, vel? Og
Nei, 2 år etter var det faktisk. Da var jeg 16 år. Da fikk jeg min første spalteplass. Ja. Ja, hvordan skjedde det egentlig at du kom i lokalavisa? Jeg kontaktet dem, som man burde gjøre for å vise seg frem. Og jeg husker jeg kontaktet dem og hei, jeg har laget tegneserie av dem, synes jeg det var kjempestas, fordi det var ingen på bygda der jeg kommer fra i Hemne som lager tegneserier. Så de laget jo liksom en sak ut av det, og da ble det plutselig allmenn kjent i Hemne da, at jeg har en tegneseriefyren. Og det stempelet har jeg jo fortsatt, jeg er jo han, tegneren. Ja, like greit det vel? Ja da. Ja, så ja, det er jo artig det da, at du bare liksom sto opp for deg selv, at det på seg, og tok kontakt. Ja. Det er jo, kan du inspirere andre det? Jeg mener jo det at skal du komme deg opp og frem, så må du faktisk ta det initiativet selv, og, ja, for å vise deg frem da. Ja. Det gjør jeg jo fortsatt, jeg tar jo kontakt med redaksjoner og andre da, hvis jeg vil, jeg har et ønske om å selge noe, eller... For jeg har jo ingen agent som gjør det for meg, så jeg må bare prøve å presse meg frem. Det er jo et trangt nåløye å komme seg gjennom i tegneseriebransjen. Ja. Og er det sånn du kom i kontakt med det bransjebladet også, eller? Ja, det er litt annerledes historie, fordi da hadde jeg jo vært med i Dagbladets tegneseriekonkurranse i 2016, var det vel. Med en serie som heter Gutta på gulvet, som var inspirert av... sommerjobb jeg hadde på industriområdet i Hemne. Og jeg ville selge den serien videre, så jeg sendte mail til mange sånn, ja, anleggs- og industriblad. Da svarte de da, og sa at det her er jo artig, det er gøy, det er en fin strek. Men vi vil ha noe eget, noe som ikke var gutta på gulvet, de ville ha litt mer gravemaskin og sånt, og jeg har jo ikke noen erfaring med gravemaskin, for å være ærlig, men jeg tenkte, ja, hvis dere ønsker det, så skal jeg lage et nytt konsept for dere med en ny figur. Og ja, den har jo pågått i anlegget transport og AT.no et år nå, faktisk. Ja, får du også nær tilbakemeldingen på det? Ganske mye, faktisk. Jeg er jo innom, det legges ut hver fredag, så jeg er jo innom Facebook-siden der mer så ser. Og det er jo sånn... ja, 50 kommentarer med folk som tagger hverandre, og det har jeg aldri opplevd før, så det er ganske artig. Ja. Det får ganske mye oppmerksomhet. Mm. Opplever du noe i de årene du har holdt på at folk har blitt mer nærtagende, eller? I forhold til hva man kan tulle med? Sånn i for eksempel den anleggsserien og gutta på gulvet-serien? Ja, jeg tenker jo på det krenkehysteriet som ja. foregår. Ja. Hvordan opplever du det som tegner? Er det til hinder for deg som kunstner? Ja, egentlig ikke. Jeg har jo redaktører å forholde meg til, og de vet jo selv at hvis noe ikke er passende å legge ut, så kan de ikke legge det ut, eller trykke det i aviser og sånn. Mm. Men jeg lar ikke være noe sperre for meg selv, men jeg har heller ikke noe ønske om å krenke noen. Jeg vil egentlig bare lage morsomme vitser som folk synes er gøy. Men noen gang så skjer det jo at jeg tråkker på noe her, og det er jo ikke egentlig hensiktsmessig. Det jeg merket det på den anleggsserien, det er jo hvis jeg kommenterer noe politisk, da blir det gjerne noen kommentarer. Ja. Men det blir det uansett. Ja. Det er politikk det jeg snakker om. Så. Ja, nei, for det skal jo på en måte, som kunstnerform, så skal det jo på en måte også være et litt sånn talerør for deg og ting du kan lufte, nettopp for å få litt reaksjoner fra folk. Ja, men i likhet med andre så har jeg egentlig ikke så mye å si. Nei, ok. Med mindre det er noe jeg skikkelig brenner inn med, da, selvfølgelig. Men jeg lar liksom ikke... politiske meninger og sånne ting styrer tegneserien min. Jeg vil bare ha det gøy med figurerne og sånt. Ja. Hvis vi begynner med, skal vi se, 7. Ja, vi kan begynne med Comic-Con da. 2016.
Hva det betydde i forhold til deg som tegner? Ja, det var ganske overraskende å få invitasjon dit også. Å være gjest på en festival. Og jeg var jo ikke... Altså, jeg er jo ikke spesielt kjent i tegneseriebransjen, men jeg var jo ikke så kjent som jeg er nå, for eksempel. Nei. Tre år etterpå. Nei, det var ganske, ganske stas. Jeg hadde jo et album ute og fikk jo møtt mange folk jeg ser opp da. Det med Tore Strand Olsen og Øyvind Sagåsen, som nå har eget blad ut. Og, ja, det var mye spennende folk der. Det var ganske stas. Ja, så derfor du fikk du nettverket litt og sånn? Ja. Mm. Det var en koselig festival i Stavanger, altså. Jeg lurer på om de har lagt ned noe, og det er litt synd, faktisk. Ja, det er vel ikke like lett å holde på med sånn, kanskje, i dag, siden det er så mange tilbud. Ja, nei, det er jo, kan jo være mange faktorer som spiller inn her, da, både økonomisk og på engasjement, men det vet jeg ikke noe om, da. Nei. Ja, så om vi går da til Oslo Comics Expo 2016... Og der var det Floppy Fish, og her aner det meg at det er litt sånn nørdete. Det da er Floppy på Fish, nørdete, ja. Ja. Litt mer retro. Ja. Ja, Floppy Fish, det var jo etter at jeg avsluttet Walk of Life. Da hadde jeg tegnet Walk of Life i 6 år. Mm. Jeg tror jeg avsluttet på stripe nummer 666. Jeg tenkte at det er et fint nummer å slutte på. Ja. Og da vil jeg bare lage noe nytt, noe større. Og det ble jo et album på 60 sider. Og det var Floppy Fish, som handler om to indie-spilldesignere som lager et mobilspill som heter Floppy Fish, som tar hele verden med storm. Mm. Og det er jo basically backstoryen til spillet Flappy Bird, ja, som jo var en greie... Ja, på den tiden. Ja, for her er det både litt sånn kritikk, både kritikk og litt sånn, ja, fra litt flere vinkler da, i forhold til det som opprinnelig skjedde. Ja, det var jo til han, spilldesigneren bak Flappy Bird, han, kan jeg hette, Dong Nguyen. Ja, mm-hmm. Jeg vet ikke hvordan det uttales, han er fra Vietnam. Ja. Og det var jo veldig stas for han i starten at, oi, jeg fikk masse oppmerksomhet for det, enkle spillet. Jeg brukte en dag på lag til at han fikk hatmeldinger og alt sånt, men han la jo inn reklameannonser i spillet, så han tjente jo millioner på det. Men det, ikke sant, han tjener masse peng på det, mm, på et spill som irriterer noe grassalt. jeg likte liksom den motstridende effekten der. Jeg synes det var ganske interessant og prøvde å spinne på det, lage en historie av det, men da at jeg har to spilldesignere som krangler om det. En synes det er jævlig gøy å tjene masse penger, mm, mens andre mener at ja, men det her er jo ikke noe bra spill, det var jo bare noe jeg laget på en dag, bare for gøy. Det er jo Tera vil bli kjent for. Nei, det er jo det, ofte velger man jo ikke det. Mm. Så det er jo sånn... Ja, så, men har du drømt litt om å lage et eget spill på sikt, eller? Nei, ikke spill, nei. Men det jo var også en ting jeg gjorde før jeg begynte tegneserien i det herrens år 2008. Da lagde jeg jo spill, faktisk da, i sammen med animasjonsfilmer og sånn. Oh, ja. Jeg brukte et sånn drag-and-drop-program som heter Game Maker, husker jeg. Mhm. Så jeg lager jo masse sånn Mario-fangames. Ja, vel? Ja, morsomt. Og mye sånn, ja, arkadespill og sånt. Det var ganske artig, og da satt jeg jo og lagde grafikken selv, og spilte inn lyder og fant musikk på nettet. Og... Så jeg har jo prøvd det, men spilldesign, det er ikke noe for meg. Jeg liker spillene. Ja. Mm. Og jeg likte miljøet rundt det da, og derfor har jeg valgt å lage Floppy Fish. Det var egentlig... Jeg hadde lyst til å lage noe med spildesignere, men hadde ikke noe story. Og så begynte jeg å lese backstoryen til Flappy Bird, og tenkte at, åja, her er det noe. Det her kan jeg lage. Mm. Snorre Snabel.
det vil jeg ikke ta kredit for selv da. For den lagde jeg med Arne By, en tegneselskaper her i Trondheim. Ja. Hvor vi bare bestemte oss for å lage noe sammen. Eller jeg spurte han om han ville lage noe sammen med meg, og det ville han. Så vi møttes på en kafé her i Trondheim og bare satt og idemildret og ja, fant ut vi ville lage noe med en elefant som havner i ja, litt sånn alvorlige situasjoner. Han er veldig dum og aner ikke hva som skjer, men han havner i hvert fall den historien vi har laget nå, så havner han i en sånn meth lab, veldig sånn Breaking Bad scenario. Riktig, ja. Og vi lo veldig av det navnet Snorre Snabel. Ja, ja. Vi har mange ideer for å lage noe mer med han, da. Ja. Men det har ikke skjedd enda, fordi ingen av oss har tid, egentlig. Så har du også Bakketoppen Barneskole, som var vel det første jeg så du hadde, som du hadde på Patreon. Ja, stemmer. Og det er vel den som på en måte, er det det ferskeste du har? Ja, det er den jeg fortsatt lager i hvert fall. Jeg lager jo den for avis nå, og den er jo i Pondus akkurat nå som gjesteserie. Den startet faktisk da jeg gikk på folkehøyskole, husker jeg. Eller jeg var ansatt som praktikant på en folkehøyskole, og jeg fikk jo litt innblikk da i det skolemiljøet. Ja, jeg bestemte meg for å lage noe om det, om en lærer som ja, er full av angst og klarer egentlig ikke å jobbe med barn. Jeg tenkte det var et artig scenario, og da kan jeg spinne litt på det og ha den rektoren da, som er basically verdens verste rektor, og han burde ikke være rektor. Nei, nei, nei. Og ideen var egentlig at, jeg tror jeg har gått litt bort fra noe, men det var at lærerne var liksom på en måte mer barnslig og egoistisk enn faktisk elevene. Det er jo fortsatt karakteristikken til han rektoren i hvert fall, at han tenker jo kun på seg selv. Og driver jo å brenne heimbrent på kontoret og har sex og det. Det høres jo ut å være litt av en type. Ja. Ja. Burde ikke være rektor, egentlig. Nei. Så det er heller ikke en barneserie? Nei, og det var jo da tanken med... For det er jo en serie jeg har holdt på med ganske lenge, til jeg egentlig begynte med ordentlig i 2016. For før så het den bare Rolf, ikke sant, etter hovedperson. Men jeg ville reboote den og tegne inn litt på nytt og sånn. Og da tenkte jeg vil ha et navn som er ganske uskyldig, til en ikke så uskyldig tegneserie. Og da ble det Bakketoppen Barneskole. Og bare det å ha navnet barn i serien gjør det jo litt mer barnslig. Ja, ja. Av seg selv. Ja. Hvordan havna den serien i Pondus? Hva var prosessen der? Litt usikker egentlig. Min teori er jo at fordi jeg var jo i den Dagbladet tegneseriekonkurransen med gutta på gulvet, og jeg fikk jo da en gjesteplass i lunsj sommeren etter i 2017. Men så fikk jeg jo vite før jul nå i 2018 at Pondus og lunsj forlater Egmont. Oh, ja. Det var jo litt sånn, wow, store nyheter i bransjen. Fordi de har startet opp forlag selv, som er Strand Forlag, som drives av agenten til Frode Øverli og Børge Lund. Og da måtte de jo fylle bladet sitt med noe, og da tok de kontakt med meg. Så bra. Og jeg vet ikke hvorfor de tok kontakt med meg, men det er sikkert for at de hadde sett gutta på gulvet eller noe sånt, eller kanskje bare følge med på Facebook og Instagram. Eller. Ja. Jeg tror de følger med, de redaktørene. Ja. Selv om vi ikke vet det så godt. Og de hadde jo lyst til å ha gutta på gulvet i Pondus. Og jeg hadde jo aldri bestemt meg i slutten av 2018 at ja, nå er jeg litt lei av gutta på gulvet. Jeg har lyst til å lage Bakketoppen igjen. Kan ikke prøve den. Jeg tror den passer litt bedre i Pondus.
Og så gikk de for den, og de leste gjennom alt jeg hadde og plukket ut de stripene som de syntes var artigst. Og Ja, så, ja. jeg vet ikke helt om... For jeg syns at den humoren passer bedre. Den er litt sånn litt røff, og den er litt sånn uskyldige streken og sånn. Ja. Men det som er litt dumt, er at de har en annen serie som har en skolesetting i Pondus, og det er jo Storefri. Jeg tror seriene er såpass forskjellige likevel. Ja. Det går sikkert bra. Nei, for det virker jo liksom ganske originalt og sånn, det du har fått til, så da vil jo ikke det være noe problem, selv om det er på en måte ved siden av noe annet. Ja, de er jo forskjellige både i strek og humor. Men det er jo bare en gjesteserie, så blir jo det bare tre nummer, men ja. Men jobber du som illustratør og gjør det her ved siden av, eller hva gjør du i tillegg til at du tegner tegneserier? Jeg studerer ja. Illustrasjon, hører jeg, ja. Akkurat nå. Så jeg går fortsatt på skole. Ja. Lærer meg tegn. Ja. Men det er et veldig bra utgangspunkt, det alt det du har gjort nå fram til snart fylte 26 da, at du liksom får et nettverk på plass. Du er på en måte oppdaget sånn i Norge, og du gis ut i tegneseriebladet, du blir vist. Det er jo kjempebra i forhold til at du da skal utdanne deg også, som illustratør, så her har du jo gjort en veldig bra plan. Jeg har et utgangspunkt, i hvert fall. Men du har tenkt å på en måte holde på med serier en god del år fremover, antar jeg? Ja, det er fortsatt gøy. Jeg lærer nye ting på hvert prosjekt, og jeg vil jo egentlig bare se litt hvor langt jeg kan ta det og nå med det. Hadde jeg fått til å leve av det, så hadde jo det vært drømmen, liksom, men det er jo et lite stykke igjen til dit, vil jeg tro. Jo, i forhold til animasjon, der har du jo hatt et par jobb og oppdrag, blant annet for en bank og litt forskjellig. Og, ja. Og, i det spørsmålet, tror du at du i nærmeste tid kommer til å lage lengre animasjonsfilmer? Det er jo min drøm, ikke sant, og lage en skikkelig helaftens spillefilm. Tror du det blir før fylte 30, eller? skal jeg tegne alt selv, så tror jeg ikke jeg rekker det før fylte 30, men... Nei? Nei, fordi jeg har jo drevet på med alt mulig rart. Jeg har jo vært med å lage film, jeg har laget masse teater og revy og musikal og flere tegneserieprosjekt. Ja. Og har alltid sagt at det ultimate, og i hvert fall min sånn favoritt sjanger eller underholdningsform, ja. Det er animert musikal. Ja. Ta liksom Disney-renessansen, ikke sant, på 90-tallet og sånn. Ja. Det der er liksom, det er min favoritt. Ja, man har liksom Løvenes konge og Skjønnheten og Udyret og... Og en av mine favoritter er jo South Park-filmen, ikke sant? Så det å lage noe sånt, det er jo den ultimate drømmen. Men, har du sett? Det er Cannibal, er det vel? Cannibal, ja, The Musical. Ja. Jeg har den på DVD rett ved siden av meg, ja. Faktisk. Ja. Jeg er veldig, veldig stor fan av Trey Parker og Matt Stone. Ja. Du har sikkert sett Team America og sånn også. Ja. Ja, den er jo egentlig en musikal, den jo. Ja. Ja, den jo. Og jeg var jo i London for noen år siden, så Book of Mormon av samme folket, og det var kjempebra. Ja. Men, så da faktisk om en måned skal jeg til Oslo og så Book of Mormon også, så gleder jeg meg til å se inn på nynorsk. Åja, ja. Men kunne du tenkt deg også, er det på en måte, det er jo for deg helst tegnet, ikke stoppanimasjon og sånn som er like interessant, eller? Jeg savner tegnefilmen, på en måte. Ja, den tradisjonelle opprinnelige, ja, tegnefilmen. Ta for eksempel ja, Disney da. Det er jo noen år siden de la ned tegnestudioet sitt og bare gikk over til sånn 3D-animasjon, og det kan jo være pent og kult det, men
Jeg vet ikke, den artstylen man har i tegnefilmene, det gir en helt annen identitet da, enn den 3D-animerte som Frozen og Big Hero 6 og ja, alle de der nye filmene. Jeg i hvert fall synes at mye av det nye digitalt animerte, at det blir så glatt. Ja, veldig glatt. Ja. Nei, jeg savner Fordi litt den tegna. Men hun klarte skikkelig bra på 90-tallet, synes jeg. Og jeg synes det var veldig sjarmerende bare å se på de gamle, for eksempel Lady og Landstrykeren og 101 dalmatinere, for eksempel. Hvor ja. man kan se alle sånn skissestrekene. Og det er sånn røft. Jeg tenker bare sånn, å, det er så kult, det er håndverk. Du vet at det er folk som satt og tegna alt det frame by frame, liksom Ja. 24 bilder i sekundet. Ja. Jeg synes det er dritkult å se på de gamle Disney-filmene. Så jeg savner virkelig den gamle, eller den tegnefilmen, tegnet film. Ja, det er jo litt rart når du er født såpass jeg holdt på å si nylig i forhold til meg, da, at du på en måte fortsatt har liksom at du liker at det er på en måte sånn mer old school på tegninga, da. Ja, men jeg vokste jo opp på 90-tallet, så jeg er jo vokst opp med det Du kom, ja, du før. kom inn i skillet før det Ja, forsvant. altså, jeg husker jo livet med VHS og uten mobiltelefon, ikke sant? Ja. Det var gylne tider. Men sånn når du prosessen når, hvor lang tid tar det, eller hva er på en måte gangen i prosessen fra du får en idé, og hvor lang tid tar det fra du på en måte begynner på ideen til konsept og til det er ferdig, da? Sånn typisk hvis vi tar utgangspunkt i gutta på gulvet, for eksempel. Jeg bruker å si at hver tegneseriestripe er fra 4 til 6 timer med jobb. Og det med idé, det varierer jo veldig. Noen ganger så har jeg en deadline dagen, altså jeg sitter dagen før stripa skal på trykk i avisa, og sitter og tenker ut idé, og så herregud, jeg er helt tom. Jeg har ingenting. Til at jeg plutselig kommer på noe. Ellers så bare har jeg ideer massevis på post-it-lapper over hele pulten min. Så det varierer jo veldig mye da, på det idéstadiet. Men selve tegneprosessen bruker jeg å si at det tar fra 4 til 6 timer. Ja. Med skissing og tusjing og fargelegging og ferdigstilling. Ja, for du, jeg tror jeg kan se av timelapser og sånn som jeg har sett på Patreon-siden din, så bruker du på en måte du venter en stund før du drar inn på en måte dataen når du skal lage ting. Det går en del på analoge ting først, med skissing og alt sånn. Ja, nå vet jeg ikke hvilke videoer du har sett. Du har kanskje sett de eldste, for da tegna jeg først på papir, sikkert. Ja. Ja, det gjorde jeg for en stund siden. At da skissa jeg striper på papir i sånt format det blir på trykk, cirka. Så jeg vet liksom cirka hvor stort ting blir. Og ja, da plasserer jeg liksom rutene og teksten og skanner inn det, da. Og så ser jeg på skjerm og endrer det. Men nå, med tegneseriestripa nå, så gjør jeg alt heldigitalt. Ja. Mest fordi den prosessen der med å endre ting i starten, med å komponere rutene, hvor jeg skal plassere figurene, hvor skal bobla være, hva skal han si der, kanskje skal endre det, flytte dit, kanskje ruta skal være større. Det er masse av de små detaljene Ja. tar jeg helt i starten og kan endre så mye på det digitalt, da. Er skissene digitale? Skissene er digitale, ja. Ja. Så jeg starter med en rutemal, på en måte, som jeg har lagd. Så det er det 4 ruter her som er ferdig oppstilt. Og så tegner jeg bare inni dem. Altså skisse digitalt. Så Ja. alt der, jeg jobber jo i Photoshop nå med sånn digitalt tegnebrett. Og har en Wacom Cintiq som en sånn tegneskjerm. Så jeg tegner direkte på skjermen. Så jeg får en mye mer sånn naturlig strek og følelse av å faktisk tegne. Ja. Er det lov å spørre om noe programvare her, eller er det en sånn yrkeshemmelighet?
Nei, det er Photoshop det går i. Ja. Jeg driver og sniffer på å kjøpe meg en iPad med Procreate, for det er det som er inn nå, har jeg hørt. Så alle truffer jobber med Procreate. Ja. Så jeg forstår kanskje å kjøpe meg en iPad og jobbe litt med det også, men jeg er veldig komfortabel med Photoshop altså, og tegnebrett. Jeg tenker jo, jeg og Rune, vi snakker jo en del om både film og serier. Har du noen animerte serier som du følger med for tida nå, for eksempel på Netflix eller noe lignende? Ja, jeg følger fortsatt med på South Park. Når sesongene der kommer ut, så er jeg liksom, en gang de kommer ut, da må jeg se det, fordi jeg er liksom så stor Trey Parker og Matt Stone-fan, at jeg må bare få det med meg. Og, Ja. ja, og South Park har jo dalt litt i kvalitet de siste årene. De var veldig gode i sesong 19, og så nå i 3 år etterpå er det ikke like bra, men de har noen gode satiriske stikk. Ja. Netflix, ja, jeg følger med BoJack Horseman. Det synes jeg er en veldig kul serie. Det er den Veldig, hesten. ja, Ja. veldig depressiv, men ganske artig Ja. og ekte serie, føler jeg. Jeg kan liksom føle karakterene, og det er jo, den er jo tegnet, men det er jo laget digitalt. Jeg synes også Rick and Morty er veldig artig. Ja, For du har litt sånn forhold til sånn til de tilbake til fremtiden-filmen og sånn, eller? Ja, jeg Ja. liker den filmen. Ja. Det er noen år siden jeg så dem nå, men ja, de er veldig gøy. Andre animerte serier som du følger? Man kan vel se det litt i tegnestilen min, men jeg er jo veldig Simpsons-inspirert. Ja. Så jeg er stor Simpsons-fan, i hvert fall av de ja, 10 første sesongene. Den lever fra sesong 3 til 8, en sånn som er den gyldne årgangen. Ja. Så jeg er veldig stor Simpsons-fan. Ja. I hvert fall av det gamle. Jeg har ikke sett på det nye. Nei. Hva synes du om den filmen som ble laget med Simpsons da? Ja, det var i 2007, så det var jo året før jeg begynte med tegneserier, så jeg likte filmen veldig godt. Det er jo veldig amerikansk film, sånn dramaturgisk og sånn sett. Liksom slutten er jo med motorsykkel og store eksplosjoner, ikke sant? Ja. Men jeg liker tematikken og tegningene, synes jeg er veldig fin animasjon i den filmen. Liker jeg veldig godt. Ja. Men sånn som Mad og Python og sånne, er det noe du... Ja, jeg har masse Python hjemme, faktisk hjemme på gutterommet. Ja. Bare sånn kjøpt på loppemarked, og ja, de er jo veldig, veldig artige å lese gjennom, fordi det er jo de store tegneseriene i dag, ikke sant? Ja. Skaperne. Det var jo Frode Øverli, Arild Midthun, Tore Strand Olsen, det var jo hele gjengen der. Veldig gøy å se hvor mye de har forandret seg, men også den. For du kan si veldig mye rart om Python, liksom, ja, rumpehumor, og det er tiss og bæsj og promp og sex. Men hvis du ser på det tekniske, som tegneserier, ja. Så er de ja, veldig gode, altså. Ja. Og de hadde allerede da, og det var jo for dem deres tegneskole. De holdt jo på med i 10 år, liksom, så. Jeg digger Python. Ja. Men hvor tror du liksom på en måte norske tegneserier og sånn, hvordan tror du hvis du skal se liksom i spåkula, hvordan ligger det med norske tegneserier om 10 år for eksempel? Da er det vel ikke noe annet enn på nett i så fall? Nei, jeg tror... Da ligger det på archive.org? Ja, nei, jeg tror faktisk tegneserier kommer til å overleve, altså. Ja. Så lenge man har sterke merkenavn som Pondus, Lunch, Nemi, så kommer det til å fortsette å selge. Ja. Vi får da se hvordan det går med Øyvind Sagåsens nye blad, nå er Radio Gaga, og det nye bladet Ruter, som kommer fra Egmont, fordi Egmont har jo
Jeg må jo bare komme ut med noe nytt, etter at jeg mistet Pondus og Lunsj. Men jeg ser jo at det er noe, det er mye mer satsing på bøker. Og bøker selger jo uansett. Så det Ja. kommer vi ikke til å komme bort. Nei, det er Tror jeg ikke. utrolig egentlig. Ja. Og ja, selv om markedet daler, så er jo tegneserier er jo fortsatt populært. Vi bare konsumerer det på en annen måte, for vi har jo sosiale medier. Og det er jo bare å se på for eksempel Torbjørn Lien nå med Kollektivet, og Kenneth Larsen med Besties. De var jo, i hvert fall Besties har jo sånn 100.000 følgere på Instagram. Torbjørn Lien, jeg vet ikke hvor mange, men sikkert over 20.000 nå, for Ja. han har jo oversatt Kollektivet til engelsk nå. Mm. Så det å nå ut til et større internasjonalt publikum er jo så mye lettere nå. Ja. Så nå må man jo finne ut at, ja, hvordan tjener man penger på det her. Så både Besties og Kollektivet har jo begynt med Patreon, ikke sant? Ja. Så om det er løsningen, vet ikke jeg. Det man tjener penger på er jo selvfølgelig avis og i blad. Det er det jo for, i hvert fall for stripetegnere. Ja. Men også hvis man vil, jeg vet ikke hvordan det er i bokbransjen da, med sånn tegneserieromaner og sånt. Ja, hvordan man tjener penger der. Men har du vurdert å porte noen av dine til engelsk, eller? Ja, det har jeg. Jeg The Boys on med the Floor? Boys on the Floor, ja. Ja. Jeg har faktisk oversatt gutta på gulvet. Jeg kalte den Norwegian Workers. Ja. Kreativ titel. Ja. Så den finnes faktisk på Instagram, men jeg synes det var så kjedelig å oversette, så jeg bare stoppet med. Ja. Men når det skal være sagt, så jobber jeg med et prosjekt nå, som er liksom avslutningsprosjektet mitt på skolen. Og da kan jeg velge akkurat det jeg vil gjøre, så jeg har valgt å lage tegneserie. Oh, ja. Men da måtte jeg ha et konsept for det. Og da kom jeg på noe jeg prøvde i fjor. For jeg fikk en søppelpost, en sånn spam, på mailen min. Og så begynte jeg liksom å lese dem. De var jo fantastisk dårlige skrevet. Ja, ja. Så jeg tenkte at jeg kan jo bruke det her som tegneserie-replikker og lage en historie ut av dem. Ja. Så det er da mitt nye konsept, å samle inn masse søppelpost og lage tegneserier av det. Ja. Der har Lyttenett mye å bidra med. Der har vi... Det kan du få tonnevis. Ja, det er bare å sende meg. Ja. Men i hvert fall, den tegneserien skal jo da publiseres på norsk og engelsk, både på nett og i trykt format, har jeg planlagt. Så ja, jeg driver faktisk for planlegget og oversett på engelsk. For ja. Jeg ser jo den trenden nå med hvordan man klarer å nå ut hvis man har det på engelsk i sosiale medier. Ja. Men jeg er jo så norsk av meg, ja. Som alt jeg lager. Jeg tenker på norsk og norsk humor og sånne ting, så... Ja, men det høres veldig morsomt ut da. Det er en ting jeg tenker på i hvert fall. Mm. Faktisk gjør det. Ja. Ja, egentlig så lurte jeg på om du hadde sett filmen Loving Vincent. Nei, men jeg har veldig lyst til å se inn. Ja, den anbefaler. Det er jo mart. Ja. Liksom animasjon, men alt er mart. Det høres helt fantastisk ut. Ja, jeg har sett traileren. Ja, den er en fantastisk film også. Så den burde du se. Jeg rakk ikke å se inn på kino, men jeg skal prøve å skaffe den. Ja, Trond, Stavås, da takker vi så mye for at vi fikk lov til å ha deg med. Ja, takk for at jeg fikk bli med. Ja, det var hyggelig. Og det blir veldig interessant å følge deg fremover, og se hvilke andre prosjekt som dukker opp, og hva som skjer ikke minst når du begynner å jobbe fulltid som illustratør. Nei, jeg får se om jeg kommer dit, men det er jo målet, ja. Ja, ja. Ja. Vi ønsker deg i hvert fall masse lykke til fra Lyttenett. Ja, takk for det.